Jeg får jo egentlig lyst til å bare løpe inn i den med huet først, men det tror jeg kanskje ikke fungerer. Så jeg skal prøve å slå. Ja, jeg flytter meg som vanlig litt unna. Han gjør seg klar. Uten løpefart ser det ut som her. Og... Ah! Boom! Fy faen. Hvor havna du, Johan? Jeg slo Hasse Hope. 193. Jeg bomma. Det var så vidt du slo Hasse Hope. Får jeg prøve en gang til? Nei, det første slaget som gjelder. Men det skal sies, Johan bomma på ballen. Atle, har du lært noe? Jeg har lært meg at jeg treffer ballen, ja. Men jeg får se. Det var ikke mye å lære av det slaget der. Du må slå høyere opp enn du tror. Høyere opp enn du tror, ja. Og det var treff, det hørte jeg. Ja, det er over, ja, det er under Odda. Men det er over Øystein. Over Øystein, det får holde. Det er greit. Er du fornøyd? Nei, jeg er ikke fornøyd. Neste gang, da skal jeg over, i hvert fall over 600. Det var antydning til applaus bak her. Jeg synes gutta fortjener en liten. Hva ble poengsummen? Du, den ble 462. Da slo han Øystad, men under Odda altså, så han la seg på en femteplass. Slo han meg? Han slo deg ganske greit. Slo du Hasse Hope med 5 poeng eller noe? Det var altså så nært Hasse Hope at det er krise. Ja, nå må prøve. Nå slår Johan igjen, ja. Nå kan gutta prøve igjen, men nå teller ikke lenger. Så kommer Johan igjen til Odda. Nei, det var bom igjen. Bomma igjen. Nå, det var rett og slett fjerde siste. Jeg rekker ikke opp. Hvorfor du sklir så jævlig? Jeg rekker ikke opp. Hva var det? Hva var det jeg holdt på der?